Jeg står her sammen med Lill Jeanette Gunnarsen, som første reis her I Dublin. Det første gang du spiller poker-NM. Hvordan kjennes det? Du nervøs? Ja, veldig. Du gleder deg litt også? Ja, absolutt. Ja, men det godt å høre. Hvor lenge har du spilt poker? Siden desember, så det blir 4 måneder. Ja. Hvordan spiller du egentlig, Lill? Det tight? Det for det meste tight. Men det kan variere litt. Du ser an bordet, egentlig. Ja da. Men det mest tight da, kanskje. Ja. Det noen du ikke har lyst til å komme på bord med? Ja, det jo en del da, egentlig. Alle de gode? Ja. Norgesmester Hege Søkstad, kanskje? Ja. Monica Baka. Selv om jeg har lyst til å sitte på bord med, men ja, det jo konkurranse. Det det er. Du vil jo selvsagt vinne Norgesmestertitel, men hvilken plass du eventuelt fornøyd med I for eksempel Ladies Event? Ja, den vanskelig. Ikke ryker først? Ja, den finalbord kanskje. Vi skal følge litt med på deg, vi skjønner, Lill Jeanette. Ja, det blir skummelt. Det går nok veldig bra. Du må kose deg masse. Takk. Og ha masse lykke til. Tusen takk. Det trenger jeg.